Hei, jeg heter Lars. Jeg har Parkinsons sykdom. Og hos meg har dette ført til hjernerelaterte synsvansker. Jeg forklarer i andre videoer hva synsvanskene innebærer, og hvilke gode resultater som vi har oppnådd. Nå er temaet selve synstreningen. Etter tips fra min kone, og på eget initiativ, kom jeg tidlig i kontakt med den syns- og audiopedagogiske tjenesten. Jeg fikk blant annet filterbrillene, som er til veldig stor nytte. Jeg har for lengst følt meg ganske sikker på at synsvanskene mine er hjernerelaterte og skyldes dopaminmangel og dermed Parkinsons sykdom. Etter flere år utfordret jeg min synspedagog. Jeg var interessert i å vite mer om synsvanskene. Da foreslo hun å bytte synspedagog. Jeg var inne til tester og fikk grundige konsultasjoner. Synspedagogen ringte meg en ettermiddag og fortalte at nå hadde han fått organisert et treningsopplegg ved voksenopplæringen lokalt. Jeg husker at jeg da sto nede på kaia og at det regnet. Jeg sa at jeg egentlig ikke hadde så mye tro på nytten av synstrening. Ingen av nevrologene hadde uttrykt tro på at det ville nytte, men han var så ivrig og argumenterte så godt at jeg snudde på flisa. Dette vil jeg. Og jeg har ikke angret en dag. Nå holder jeg på med 3. skoleåret med trening med min personlige trener. Jeg går på denne treningen 1 skoletime ca. annenhver uke. I tillegg trener jeg hjemme i lange perioder omtrent annenhver dag. Treneren min er en lærer uten spesiell utdanning, men hun er skikkelig dyktig, en pådriver og motivator og veldig god til å skaffe råd og veiledning fra min synspedagog. Og når jeg sporer opp øvelser på nettet og andre steder, tar hun dem i bruk. Jeg har blant annet funnet en god del på YouTube, laget av Privatsyn.dk. Og jeg har oppsøkt Holmlia optometri i Oslo, og har fått en del øvelser, særlig på samsyn. Synspedagogen min sier, alle mener at trening er bra. Da kan det jo være bra å trene øynene også. Og det gjør ikke noe om trening kjennes. Treningen går ut på blant annet å trene øyemotorikken. Mange av øvelsene går på dette, både fysisk trening på styring av øyemuskulatur, men også på trening på signalbehandlingen inne i hjernen. Vi pleier å starte med en oppvarmingsøvelse. Jeg trener både begge øynene samtidig og høyre og venstre øye hver for seg ved hjelp av sjørøverlapp, som jeg har forbedret litt så den ikke kommer inn på øyelokket og forstyrrer. Å følge ballen som min personlige trener triller fram og tilbake på et bord var veldig krevende til å begynne med. Jeg ble rett og slett sjøsyk. Nå tåler jeg det mye bedre. Tilsvarende var det med en større ball som henger i taket og svinger fram og tilbake. Når jeg skal følge laserpunktet som læreren min styrer rundt om på tavla med en laserpeker, får jeg oppleve hvor raskt, eller rettere hvor tregt øynene mine klarer å følge med. Når det går for fort, får laserprikken en hale. Samspillet mellom synet og balansen er veldig viktig. Jeg har fått mye bedre balanse som resultat av øyetreningen. En øvelse er å ta tida på hvor lenge jeg klarer å stå på en fot. Da fester jeg blikket på et punkt, gjerne slik at jeg kan se også bak punktet. Da er det mye synet som styrer balansen. Det siste året har jeg også fått spesiell trening for å bedre mitt dårlige samsyn.
Jeg bruker mest det høyre øyet, det venstre bare følger med. Jeg klarer ikke å få fullt utbytte av 3D-filmer, men dopaminmangelen er størst på høyre side. Hva om det blir høyre øye som blir svekket? Da ønsker jeg å være forberedt med et venstre øye som er mer med. For samsynstrening er øvelser med ball i gymsalen nyttig. En trenger begge øynene for å vurdere avstand, særlig når ballen kommer imot uten at avstanden kan måles med utgangspunkt i perspektivet. Så kaster du 3 ganger på vei, og så pakker du 2 ganger i Og døren hvis du fortsatt står på. når jeg har trent flittig i gymsalen, så pleier jeg å få som belønning å prøve å skyte mål. For i ungdommen så var jeg en ivrig basketballspiller. På kontordøra hjemme har jeg festet en del lapper med ulike symboler i en ring på døra. I midten er det et kryss. Jeg fokuserer på krysset og gir meg selv i oppgave å peke på ett og ett symbol uten å ta blikket vekk fra krysset. Poenget er da å treffe symbolet best mulig. Dette er en øvelse der jeg får trene periferisynet. Dette er en øvelse som trener både syn, samsyn, balanse og koordinasjon. Jeg står oppreist og holder en 20-kroning i hånda, slik at jeg ser mynten. Først lager jeg store sirkler i horisontalplanet. Det er om å gjøre å lage sirklene så runde som mulig. Øvelsen gjøres i begge retninger. Så prøver jeg å lage fine 8-tall. Også de i begge retninger. Fine sirkler i vertikalplanet. Fine sirkler i vertikalplanet ute på siden. Ved flere av disse øvelsene skygger nesa, slik at da blir jeg nødt til å klare meg en liten stund bare med ett av øynene, og dermed tvinges mitt slaveøye til å være aktivt. Når du har Parkinson, er det lurt å bruke store muskler og gjøre store bevegelser. Her kombineres dette med syns- og balansetrening. Også her ved å holde en mynt synlig i hånda. Med sugerør og strikkepinne øver jeg på samsyn. Jeg må bruke begge øynene for å klare å bedømme avstanden. Eller satse på flaks. En annen øvelse som også går direkte på trening av samsynet, er Brocks snor. Jeg har festet snora til en hvit plate. I enden av snora er det et håndtak som jeg holder helt opp til nesa. På snora er det noen kuler som kan flyttes langs snora. Ved å se på kule 2 skal det stråle ut en snor fra hvert øye som krysser seg i kule nummer 1. Dette kan ikke demonstreres uten å jukse med ett kamera. Jeg trenger 2 samkjørte øyne for å få dette til. Til å begynne med så det ut akkurat som her ved bruk av ett kamera. Nå klarer jeg, i hvert fall innimellom, å se snora som et kryss mellom 2 snorer. Den siste øvelsen jeg vil vise, er også en øvelse for trening av samsyn. Men denne får jeg foreløpig ikke til. Ved skiftevis å fokusere på blyanten og en ting et godt stykke bak kortet, skal du se 3 figurer, begge veier. Og det skal skje noe med den i midten. Men hva, det kan ikke jeg fortelle. Her må det mer trening til.